God dag, god dag. Her allerede stenen. Trivelig, trivelig. Ja, velkommen. Velkommen til mitt hjem, mitt hus, mitt kase. Harald, hva det som planene dine for dagen nå? Planene for dagen i dag? Ja, det som visste jeg hadde sagt. Jeg har glemt det dritten. Jo, selvfølgelig. Jeg skal fikse på bilen. Det det jeg skal. Så det bare å gå rett inn i garasjen, så brur jeg seg på bryllupsnatta. Da det bare å bli med deg. Yes! Her det altså toningen. Da skal vi inn i det aller helligste, inn i selveste motorrommet. Så det bare å åpne den fantastisk. Nei, men i svarteste hestkjeppen, det ikke noe motor i det der, ja. Så det gullet klart å komme hit med denne bilen, ja. Ja, denne bilen bare å kaste. Her, Herstein, motoren, er ikke den foran, da? Foran? Å, ja, foran, ja! Det er mye som er foran. Både dasken, dusken, slasken og slusken, det som er her. Det er grov, du. Det er en grov liten gutt. Grov liten tass ved der, gå. Kom, så går vi foran. Skal vi gå inn og finne deg, gamle motor? Jeg tror det er sånn slått foran. Slått foran? Der, ja. Nei, der er min. Der. Her er motoren. Her var motor. Men det er bare å finne tempelungene. Da finner vi dem. De er altså i området her. Her er de. Men det er ikke tempelungene, det er batteriet. Batteriet? Nå kan jeg bilen på bensinet. Sånn, sprill og sånn. Hvor er tempelungene? Tempelungene er der. Tempelungene er der. Ja, da har vi skiftet tempelunger. Der er på tide å skifte kjønn. Jeg bare tuller med deg. Skal selvfølgelig skifte olje. Den siste olje, skal vi si. Der, altså. Nei, ikke der. Det var her, ja. Nei, vi på olje. En liten knert til deg. Og en liten knert til meg. Du må ikke drikke det der. Det er giftig. Giftig? Jeg må steke mat i det greiene der. Ja, men i svarte bølger, hva er det den der pipingen der for deg? Det er som strutter veldig sakte. Når du skal steike en liten kolje, ja, da lytter du steike en olje. Sprutt, sprutt. Hva faen er det blitt harsk, den greiene? Ja, den er bare helt på spylevæske. Nei, det du kan ikke helle på der. Det der er bensintanken, det. Det er svarte geiter, så jeg får suger ut, da. Så bryr det seg. Den var spratt og sprutt og svart. Ja, ja, da har jeg fått dømt meg, og bilen er fiks ferdig. Så enkelt var det. Da skal vi bare starte bilen der. Skal vi se. Der er det å kjøre på noen ting. Skal vi se, aldri var gassen igjen. Den gassen, den svarte, den ryker her, da. Er det vanlig at det skal ryke sånn, da? Det har det ikke, ja. Nei, det ryker, nei. Da tror jeg prøver det. Du får slokka dette her, da. Ja. Gull, kan du bestille taxi? Vi tar en taxi. Jeg har ikke førekort allikevel.